Det er mandag 20. mai allerede. Og det er så varmt på dagen at vi må gå tur på kvelden. Jeg har vært 3 dager i Danmark og i Jylland. Og det er et av de få land jeg, eller vel det eneste utenfor Norge som jeg liker å besøke, for jeg føler meg hjemme der. Jeg er glad i Danmark og dansker. Jeg liker språket og øl, maten. Danskene er trivelige. Så, men ellers så vil jeg helst være hjemme, og nå driver jeg. I dag har jeg rigget til, jeg har fått hjelp til å sette på plass VIA-maskinen. Og så er det kantklipping, Chris, å gjøre det pent rundt seg. Det har jeg stor tilfredshet med. Og jeg liker ikke fremmede steder og mange mennesker. Fordi det skjer så mye at for å ta inn det, så må du ha trygge omgivelser. Det tror jeg vil si på en veldig kort måte. Og i går så kom meldingen om at presidenten i Iran og utenriksministeren hadde gjort en hard landing. Og etter hvert så ble det klart at den harde landingen var en ulykke. Det var et krasj. Og det var jo 9 mennesker ombord i det lille helikopteret, som var en Bell 212 fra før den iranske revolusjonen. Og hvordan noen i det hele tatt kunne finne på å fly den, med de værmeldingene som var i går ettermiddag oppe i de fjellene, med tåke, regn som gikk over i sludd og vind. Det var helt uansvarlig, er jo bare fornavnet. Så det endte i en katastrofe. Og det er ikke til å legge skjul på at mange gleder seg over at denne forferdelige, eller disse to forferdelige menneskene er døde. For de har så mye blod på samvittigheten. Men det forhindrer jo ikke at utenriksminister Barth Eide har kondolert dette blodige regimet. Og det sier alt om Barth Eide, som nesten ikke fikk seg til å kondolere Israel og forbød kongehuset å gjøre det. Norge er i ferd med å bli second rate. En blant mange. Og vi har mistet grepet på det som skjer både hjemme og ute. Nå kommer det meldinger om at Israel og Saudi-Arabia er nære ved å inngå opprette forbindelser. Og da vil jo sånne som Barth Eide være spilt utover sidelinjen. De prøver desperat å dra i alle de håndtak de kan for å stoppe Israel. Og det siste var jo at sjefaktor Khan har anbefalt at det tas ut tiltaler, eller arrestordre var det, på Yoav Gallant og Netanyahu. Og samtidig også på Yahya Sinwar og Ismail Haniyeh og Mohammed Daif. Og da presterer Sissel Wold å si i Dagsrevyen at disse 3 Hamas-lederne er jo bare slengt på for å sukre pillen, sånn at arrestordrene på Netanyahu og Gallant glir ned, går gjennom. En utrolig uttalelse. Fordi anklagene mot Hamas-lederne er jo
veldig alvorlige. Det tortur og voldtekt og you name it. Men det tror Sissel Wold bare vinduspynt. For det virkelige målet Netanyahu og Gallant. Hun sier det selv. Jeg har snakket med mine venstreorienterte venner som jubler over utsiktene til arrestordre. Hun intervjuer da en kvinne som er i gruppen som demonstrerer mot krigen. Og hun forteller at på det meste så har de vært 100. Det helt utrolig. Men det bekrefter bare hva jeg har hatt følelsen av lenge, at Sissel Wold blitt mer eller mindre koko. Altså hun har rett og slett ikke noe kontakt med virkeligheten i den regionen hun befinner seg i. Hun har rett og slett gått over til den andre siden. Kom nå. Fordi de 100 så lite representative at du får en konstant misvisning i alt du rapporterer. Og det gjør Sissel Wold. Jeg hørte henne før 17. mai. Da var det om arabere i Jaffa som ser scenene på Gaza og føler seg hensatt til 1948. Og så presterer hun å si at dette har vært en arabisk by i 3000 år. Nei, det har vært en jødisk by i 3000 år, og kanskje enda lenger. Men Sissel Wold gått helt. Hun blitt en troende. Hun i en sekt. Og sekter forholder seg bare til sin tro og ikke til virkeligheten. Men når du begynner å fortegne Israels historie på den måten, så det ganske ille når du utsendt i statskanalen. Og jeg tør ikke tenke på hvordan dette oppleves i den israelske ambassaden, som selvfølgelig rapporterer hjem om det som sies. Så la meg bare si at vi har ikke bare dagens nyheter å forholde oss til. Vi må også rapportere om norske mediers rapportering. Altså en dobbelt rapportering. Og det gjelder ikke bare Norge, det gjelder jo nesten samtlige vestlige land. At de blitt så enøyde at det går ikke an å høre på dem. De rett og slett ubrukelige. Jeg har en sak som jeg skal ta grundigere. For det dette som problemet, at vi vil gjerne være grundige. Men Michael Cohen har vært stjernevitne i Manhattan-rettssaken. Og han ble totalt knust torsdag forrige uke. NTB skriver ikke en linje. Til og med Anderson Cooper sto og sa dette ser ikke bra ut for aktoratet. Og jeg skal fortelle mer siden om det hans egen advokat som sier han en løgner. Du vet, en som lyver så mye at du vet aldri når han snakker sant og når han lyver. Og han har kanskje mistet evnen til å fortelle sannheten. Men nå sto han i dag i retten og fortalte, eller bekreftet, at han skulle betale en dataregning på 50 eller 20 000 dollar til Redfinch, het dette selskapet. Så ba han om 50, og så puttet han 30 i egen lomme. Dette ble han tatt i på fersken i retten, og han bekreftet at det var tilfellet. Så han lyver, han underslår,
han rett og slett en kjeltring. Og NTB har ikke skrevet en linje om det. Og det selvsagt fordi det taler til Trumps fordel, og da får vi ikke vite det. Men da må dere skjønne at da dette medier som forgifter folks hoder. Og vi må ha noe annet. Vi må ha et medie som forteller hele historien. Og jeg synes det blir bare verre og verre etter hvert som vi nærmer oss valget. Så da kan vi tenke oss hvordan det vil bli utover når Biden og demokratene liksom tar frem sine big guns. De har jo allerede antydet hvilken retning det går, og det svært farlig, for å si det mildt. Men jeg hørte på også Trump tale til National Rifle Association, altså våpenlobbyen NRA. Og han holder jo på i halvannen time. Selv om det er lørdag kveld, som han sier. Dere har ikke noe annet å gjøre. Hvis dere kommer hjem, så blir det bare å sitte og glo på TV-en. Så la oss heller ta historien om The Snake, og så tar han den for n-te gang. Men nå den så polert at den som et dikt som rimer. Så det underholdende. Og folk har hørt det før, men de liker det. Det jo ingen som kan holde publikum i sin hulehånd i halvannen time, sånn som Trump kan. Det only in America. Og det derfor det fulle arenaer. NRA jo enda en lobbyorganisasjon, så det en litt annen historie, men de vet at hvis Biden skulle få svindlet til seg valget, så det over og ut med Second Amendment, altså retten til å bære våpen. For det vil ikke demokraterne ha noe av. Det skal kun være dem, de som har våpen. Det som i øynefallende og charmerende når du hører på Trump, jo at han har humor. Til tross for alt han har vært gjennom, så har han humor. Og det det som gjør at han vinner. At det preller av på han, alle angrepene. Preller av på han. Han sier han klarer jo ikke. Han holder jo aldri opp med å rose seg selv. Men det skjer på en veldig avvæpnende måte, som med en god dose selvironi. Og så han en god forteller. Selv om du har hørt det før, så han en god forteller. Men det jo sånn nå i USA at hun Debbie, som bor nede i Arizona på grensestrøkene, de må ha gitter foran vinduene og ståldører, fordi de kan ikke bevege seg ut, selv til søpla eller sitte og drikke kaffe på verandaen uten å være bevepnet. Sånn det blitt, fordi migranter har prøvd å bryte seg inn når hun var hjemme alene. Dette Bidens Amerika, og han blåser i om folk blir drept. Det betyr ingenting. Amerikanerne har jo skjønt det, men det så mange i USA at det skal noe til, og du må erfare det personlig på kroppen for å skjønne hvor ille det Det omtrent det som i Norge, at de som ikke vil forstå det, de kan utsette dette sannhetens øyeblikk til de rammer selv. Det mulig å leve i benektelse enda en stund. Men de fleste har jo fått med seg at noe galt, og at vi har fått inn folk som ikke vil oss vel. De taler jo da på ved Eidsvollsbygningen 17. mai,
Så det en omfavnelse av krefter som ikke vil oss vel, og jeg ser gjerne, hvis noen finner den talen, at de sender den til meg, fordi jeg prøvde å finne den på nett, men står ikke på Eidsvoll1814.no i hvert fall. Men kanskje den ligger på Instagram. Der kommer jeg ikke inn. Så fint hvis noen finner den. Da Ariel Sharon døde i 2014, så var det Erna som kondolerte. Det jo typisk at man reagerer på kondolanser til en stor statsmann som Sharon var. Men kondolanser til Ebrahim Raisis etterlatte, det greit. Det sier mye om Norge på 10 år. Så han Magdi Yttereide, og siste navnet tør jeg ikke by meg ut på. Han skrev, sa jo, eller han skrev på kontoen sin, skal du minnes hver eneste jævel som dør? Det det språket, og det de holdningene. Og så skal han belære oss om riktige holdninger. Og dette det. Jeg går ut fra når Eidsvoll1814 velger seg en taler, så har de sjekket litt opp om forhistorien. Og da vil de med en gang komme over disse uttalelsene. Men de betyr ingenting, da. Dette innenfor i dag. Det skal vi huske. Dette tror nok Eidsvoll-mennene roterer i sine graver over dette. Ja, da tror jeg vi takker for oss nå. Vent litt da, Ville. Jeg skal bare avrunde. Og så sier jeg, nå det hverdag igjen i morgen. Så da vi tilbake. Denne tror jeg ikke blir renset og lagt ut før i morgen, men det spiller ingen rolle. Takk for nå. Hei.